Hei, velkommen. Vi står ute på leilighet til Hasse Hope. Vi skal gjøre litt nattcribs. Jeg tror Hasse sover, men vi har fått nøklen av en han kjenner. Jeg skal ikke røpe hvem, men tusen takk, Sven. Bli med! TV-stjerne Hasse Hope er kjent fra programmer som Dagens Mann, Tweet for Tweet og Karl Johan. Men er kåken hans like smooth som kisen selv? Check it out! Bli med på soverommet hans da. Men har det skjedd. Der han sover. Sjekke kjøleskapet. Det må være... Det er ikke kjøleskapet. Det er ikke mangel på ting, for å si det sånn. Her drikkes det. Hvor er TV-en? Der. Her ser han på TV. Serier, Netflix, you name it. Fyren chiller stort. Alright, folkens. Vi sjekker ut bare det kommer. Har dere sett kroppen min? Nei, jeg har ikke det, mann. Så... Vi holder på night cribs. Fra rom. Ja, det er et fint rom. Vekker vi det? Dere vekker deg. Å, fy faen. Nei, herregud. Ikke vekker han. Å, dette er veldig.